Velkommen til en ny Kasper på kjøkkenet. I dag så skal vi lage hamburger, så la oss se på tilbehøret. Så det tilbehøret vi skal ha, det altså løk, det agurk, tomat, hamburgerbrød, ost, mixet salat, vi har pommes frites, sweet and sour saus, eller sweet chili saus. Aner ikke helt hva det her for noe. Sånn ut. Har ikke pipling og det her. Enkelt og greit. Hamburgersaus. Barbecuesaus. Og mais. Og det viktigste av alt. Hamburgerskjøttet. Og det vi skal gjøre da er å steke hamburgerskjøttet. Ovnen er satt på 225 grader. Så la oss starte. Da må vi skru på plata. Den skal ikke stå på det fulleste, men vi kan starte ved å ta på det fulleste. Ikke for å glemme det, jeg lager det her på min måte. Altså, jeg bruker ganske litt for, noen ganger litt for mye smør, eller gjør det på en feil måte, men det er sånn som jeg lager det. Så det finnes jo klart bedre måte å gjøre det på, og perfekt måte å gjøre det på. Jeg gjør det på en måte min måte, hvordan jeg liker det. Uansett, vi legger opp smør. Så er det bare å vente til smøret smelter. I mellomtida jeg steker dette her, så hjelper kjæresten min med å gjøre klar pommes frites. Så man putter egentlig rett og slett de oppi her. Vi kan egentlig bare sette platen til 7. Dette her skal kryddes med grillkrydder. Du tar jo så klart den mengden du ønsker å ha på den grillkrydder. Og så tar vi på den andre siden. Så må vi snu den da, fordi jeg gjorde litt feil da, for det beste er egentlig å krydde den før du legger de på da. Det er viktig å prøve å bevege litt på deg sånn at de ikke steker fast da, eller stiger fast da. Man steker jo så klart det her til at du får en fin sprø og fin gyllfarge da. Så jeg egentlig passer på å snu det egentlig ofte, slik at de ikke brenner fast, fordi det vil man jo ikke. Da har de stekt, som du ser, så har de fått ganske fin gyllfarge. Så det som trengs nå, det at vi trenger å legge på ost. Så vi legger på ost, eller kjæresten min legger på ost, det er det siste man skal gjøre før det ferdig. La det ligge her i et par sekunder. Og så tar du over til tallerkenen sammen med hamburgerbrødet. Når osten er på, så er det egentlig bare å la den ligge noen par sekunder, og så tar du over til tallerkenen sammen med det andre tilbehøret, så er egentlig maten ferdig. Da er pommes frites ferdig, så er det bare å ta den ut fra egentlig ovnen. Så klart. Jeg håper dere likte det her, og ta og like denne videoen hvis du gjorde det. Kommenter nede i kommentarfeltet på hva jeg kan lage til neste gang, og hvis du ikke er abonnert så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Skavishner. Så snakkes vi. Ha det bra.